Vi er et teknologiselskap, som leverer mobile robotløsninger for å optimalisere vareflyten i bedriftene. Vi har levert 3 mobile roboter som frakter paller. Alt paller som blir fraktet, både med dele og ferdig produkt, det gjør våre roboter. Dette ble tidligere gjort av folk eller jekketrallet eller trøkket. 3 roboter fra Robotic Innovation skal håndtere intern vareflyt i fabrikken. Det er de som står på monteringen, bestiller fra lager, og så kommer det roboter og leverer på monteringsbaner. De andre robotene skal da håndtere varer fra ferdigstilling og pakket klar til bil til distribusjon ut. Forskjellen er at de tar bort litt tunge oppgaver i fransatte. Du slipper unna løft, det går automatisk flyt, det er roboter som tar tyngden, og de får stå og være gode på maskiner og kjøre maskiner. Sammen med Robotic Innovation har vi utviklet en nettapplikasjon som ansatte kan bruke i produksjon ved enkel kontroll og styring av roboter. Enten det er på mobil, nettbrett eller PC. Vi henter ut informasjon fra ordresystemet til Haugstad, sånn at operatøren hele veien ser hva ordre som går og hva som er status på deg. Så blir jo pallene sette på lagerlokasjoner etter det er ferdig produsert. Og når en ordre er ferdig, da, så velger han operatøren at den skal kjøres ut til utkjøring, og så velger han den ordren som skal kjøres ut, og så begynner robotene å arbeide med det oppdraget og få kjørt det ut til utkjøring. Det vi sparer med å ha internt robotsystem er jo svinn av tid på ansatte. De får stå ved sine arbeidsposter og gjøre det de skal, i stedet for å gå rundt og lete etter varer med jekketraller i fabrikken, sånn som de gjorde før. Der er mye mer orden, for at alt står på sin lokasjon nå. Og de får produsert mer.